Hallo. Da jeg på tur igjen. Ungen her har tatt tur til Sulitjelmafjellet. Startet fra Balvatnet for en time, halvandet siden. Så nå er jeg på vei opp i høgda. Bare gå inn og så få opp teltet. Ikke så langt det første dagen opp, men så finner jeg passende vatten. Kanskje en kilometer lenger enn jeg har gått nå. Har du noen faste rutiner når du setter opp telt? En er jo først få opp teltet, så legge inn liggeunderlag og sovepose og åpne det sånn at det kan få lufte seg og få opp litt volum. Og så er det å organisere resten etterpå. Der er det stort sett faste rutiner på alt. Så bare ta et par kast før jeg tar kveld og kryper inn i teltet. Jeg så det var noe fisk, så vaket ut for en liten bekk her, så får vi se hvordan type det er. Det var første. Ja, fin liten den. Det var halv kiloen. Da er vi til lunsjen i morgen. Fin kubbe.
da en siste kaffekopp før jeg pakket sammen teltet og sekken og drar videre nedover elva. Da er det jo ut med pekkraften, ligger klar og lufter seg bak teltet. Får lufte soveposen litt der på formiddagen og er klar til å gå videre. Da ble jeg å padle pekkraft ned elva mot Storåsene. Litt spent på hvor langt ned i elva må før det mulig å padle. Bare en liten sildrebekk ut fra vattnet, møter et annet litt større bekk lenger ned. Så kommer det mange sidebekker, så alt for langt blir det ikke, men det kan bli et lite stykke før det er djupt nok og lite nok stryk til at du klarer å padle fornuftig. Bare satt ut kanon eller pakkraften ute i vattnet et lite øyeblikk som får kjøle ned luften i kamera før jeg skal ut og padle. Det er jo luft, det krymper jo når det blir kald, så hvis den ikke passer på å kjøle ned og så blåse opp litt ekstra, så blir den gjerne litt slapp når den kommer litt stykke ut på. Sånn. Da er det klar for tur. Kommer på vattnet og har litt vind, så driver jo faktisk sakte, men sikkert den veien du skal. Bare padle bort til andre enden av det vattnet her. Kommer litt nedover bekken eller elva, så kommer så langt ned at det runder inn nok sidebekka til at her er det padleforhold. Fortsatt litt lite vatten, så der det er brei, så må den smyge seg gjennom, tror jeg. Men får se nå når jeg kommer ut på vattnet og bare ta det rolig ned. Framme. Det er turlivet det. Rolig padling ned en stille elv. Der er den. Har du sett? Åh, den var fin. Smal passasje inn i kjønnet. Det var trivelig padling. Oi, det var en fisk rett under båten her. Det er ikke akkurat så brei som padlåret. Det er nesten i hvert fall. Det ble en ganske lang padletur i dag. Padlet, ja, jeg vet ikke hvor mange kilometer, en del kilometer på elva ned til Lysjerosna. Derifra var det for lite vatten i elva til å padle, så jeg gikk ned til Storosna, til Utose. Der hadde jeg håpet at jeg kunne sette opp teltet, veldig fin teltplass der. Der var det allerede en som var, slo av en prat, og så sjøsatte pekkeraften igjen og padlet langs vestsiden av Storåsene. Padlet egentlig ganske langt, kom ja, nesten i enden av vattnet.
Heldigvis blåste opp litt rande oppå her. En god vestlig vind I dag, så blir jeg padle videre, så med den vinden så får jeg medvind første biten. Jeg vet ikke hvor langt det blir padlet, blir litt nedover elva fra Storåsna. Og så etter hvert går i land, kanskje ned med brua og der hvor T-stien går, og så blir det å ta båt og sekk på ryggen og gå tilbake til bilen I dag. Måtte stå en fisk nedfor stryket her. Hvor silens det blir brukbar til å bytte av. Fin liten ørret. Kilo. Oi, oi, oi. Der jo en fisk, du. Jeg tror det slutt på padlingen for I dag.